Herre, vi tackar dig för att en och en av när vi samla samman om ditt hela i år som du giver oss i skriften om. Och vi tackar dig för att du viser oss vägen till frälse, bjerging bort ur, som syndarna dele som vi drar i, vanleis mennesker, og en høyme. Her vil ikke skilja av nøkron, om ikke to er at åpenbæra det for oss i større nøye tøyne. Vi takkar deg for det som du gjør det for oss av Golgata, det som skriften alt om, og vise oss av det. Vi pryser deg for alt. Og i Herrens Jesus er dyra bra navnet. Amen. Vi er kommet til 17. Samuelsbok, den 9. kapitlen. Og her er det så om David og Mefiboset. Mefiboset. Han var soner til Jonathan, son Saul. Vi minnes at Jonathan og David blev hjertaviner. Det var altså soner hans herre, Mefiboset. Det stender at han dagen tar jo i bøyene kom om at Saul og Jonathan, feir hans appi hans herre, var fallner av Gilboa-fjøtlen, og forlistere hadde sikre i Israel, ta flytt av deg, og den kvinnan som heier en av lutla dronjen tjasar som var 5 år, hon rannast av i honom, og som de runde så datt han, og han gjør det så sjukur foten hon at han ble lämmen for lustøy. Så det sa vi her om nu David ble konkur, at han for søknast etter, om det innakar etter av huset Sauls, som han kunne hos miskom. Han spyr, og han får vita om en tjänare Saul som Sipa, og han ber Sipa komma til søn, og spyr Sipa om det her, og Sipa sier, jo, og en son til Jonathan lever. Han lämnar bara om foten, og han bor i Lodebar. Så sender David på til Lodebar, til Mefiboset, og ber han komma til søn. Mefiboset kommer så inn for David, og han kastar seg til gjerrar for honom. Og David sier, Mefiboset, og han sverar, ja, her er tjänare tøyen. Vi kunne også kunne syntor, Bibelen er øyla korsfatta, det er bare høyt stort kapittel på 13 vers. Men vi kunne også kunne synte til hvordan det her, hvordan det støvann var. Mefiboset var båren til tronen av menneskenslige direkta. Jonathan var eldste soner Saus, og det stender ikke om nærmere en annan son, hans var utan hentan. Og vi tar se at från omtan hei Abner, den gamle herføreren til Saul, rundt har sett en son, Saul, som Isboset til kong, og han var blitt kongur i utan 28, eller 18 ta. Men Isboset var myrt og snimmer daur, og Abner vi, bare tvær. Men det var ikke David som gjør det da. Det var vi David. Det var ekkelig harmor om båda mennar. Men det som her man kan huske seg til, at hvordan så Mefiboset kanskje huske seg selv. Nå kallar David med til søyn. Han ser kanskje en vant av mer. Høyast i lämmen så helder han kanskje at onker for å sitte med til kong. Og det er bare sånne tenker som jeg gjør mer om tenker som Mefiboset kan ha tankt. Enda det er inn. Men han var jo metelig av mennesken.
Men det första David säger vi han till han säger öttast inte. Jag ska visa dig miskunn för Jonathans skuld och leta till få alla hjörna i färg till Saul 8. Och du skall alltid äta av bormot. Så sände kongren på efter en sån här skipa som är tjänare till Saul. Och han var väl mannaver, han åt inte min i en 20 siner och han är 15 tjänare. Och han säger vi Sipa, kongren, Sipa, du ska ta det av ödlun, jag har givit allt över till Mefiboset, och han öjer det här nu som Saul 8. Men han är lämmen och han skal äta av mot bor. Men du skal vara en uppsida i sjön och han sätter ödlun som han öjer. Och så är det blöjta. Så ständigt det Mefiboset 8 en luttlandsson i Amika. Og öll i huset Sipa var tænare med Mefiboset. Henda er så av han. Hon er en ometelig god mynd av Kristus. Jeg skriver i øyne for nærmere stoppar i sosialen og for noe nok som nekvån av en som kallar Kristus er Kristus i skriften. Og her tar vi fram her som man ser direkta profeti om Kristus til mång. Det var fyrir jokken bibelna. Og så tar vi øysene slugga mynter som man ser som hentan av Mefiboset. Vi kan si at David konkur er en mynd av gode. Jonathan er en mynd av Kristus, og Mefiboset er en mynd av okk. Vi som Mefiboset kunde råknas med futjende Davids, til Saul er futjende Davids, så ser vi futjende av god til sinnelige. Det stender i Jesus brev kapitel 2, det første versen. Og vi vet det, vi vet hvordan høymene ser ut. Han er futjende gods. God er høylavur, og han har givet på om hva han vil, og han har lagt meg ui åkken øysene, hva vi rett renkt og mennesker fer point motsatt, gjør det som ikke vi tror futjende gods. Herren kommer til okkara, akkurat som vi og han sier akkurat som David sier i Mefiboset. Så sier God ved okken, jeg skal gjøre deg alt som du har mist, vegna dina synd. Vi gjør det for Kristus skuld. Han gjør det for Jonathans skuld. Det som Jonathan er vært for David, er sin edelig maveren. Han er en øyla omettelig god mynd på Kristus. Det gjør god vi okkom for Kristus skuld. Han miskunnar okkom. Så det er en vøker mynd og en slående mynd av frelsene. Så er frelsen. Om okkur nu lustar som strøyes vi hendas spurning om frelsene. Hvordan blir vi visser og isner som det sier at man er frelst? Det er vi at heka året som det stender. Og ikke lusta etter nøkron forklaringen som gjør alt trobult. Men skriftene er så grøyar vi vil gjerne ned frelsene. God har lagt alla hømsen sin møyne og tøyne av Kristus, og han løy en rævlig an deia ut av Golgata i okkara skild for at teka syndna bostor og vi der fri. Han er okkara frelsare. Det som vi har gjort til å takke mot og ikke annet. Vi kunne ikke gjøre som sangren sier. Vi kunne ikke gjøre til frels. Det er fullgjort. Som jeg også har hørt menn sier som taler, at man kan si at vi, han som røyner, han sier, jeg må gjøre det, det kan ikke bli til, det må også som jeg skal gjøre. Nei, du er lengst siden for du er nekk for søgner, det er alt lengst siden gjørst.
Du fast ikke gjørst. Så er det, vi får ikke gjørst. Hva skulle vi så? Ja, vi skulle trykva Bibelen og takke med ut. Da hadde jeg mange ganger ringt til menneskene og skilja. Vi løyte etter ombrøyding og om noe skulle hente vi jokken og så. Men det gjør det sannelig at når man teker med Jesus, så henter noe. Men det er ikke alltid sikkert at man ser det på en vei. Men det er helt sikkert at det henter noe. Da blir man ombrøyter. Men det er ikke alt som mestrer noen brøyting. Og man skal ikke løyte et følelse. Nå føler jeg med frelstand. Eller noe. Man skal bare trykke seg frelstand og fære Bibelene og si av seg selv at han stender så løy, så høyt elsker jeg god høymen og også med. At om jeg trykker tog, så er det frelst. Og så takker man for frelsene. Så anfalt er det. Særlig er det små om bøttene som ikke har vært ute sint, er det ofte han ringt. Jeg så ikke noe brøyting. De sier, jeg trykker av Jesus, og så renner det akkurat som det har jeg gjort, Aren som bøtten, og sier ikke noe veldig brøyting. Men god er kommet inn i sin høyle enda, og for å begynne å virke av det lille bøttene Og så gjør han vi alt. Da er en større syndare, jeg placerer til, og han virkelig kan gå opp for honom, at jeg finner ikke alle mine synder for givene. Da kan man ikke mestre at her er noe høyt altså. Det er utrolig tegn til vi som person. Man får fortelle alle at det blir frelstor. Så er det. Men frelsen er ikke vi at vi føler noe, men at vi er løyen. Takk med det og det er så øsnig at det er vi tryggva. Det er ikke noe som vi på en måte er det tilpå, kan man si. Det er ofte han brukt ord tilpå. Og det er på fra god at vi skal tryggva ham. Så hvis vi ikke løyter oss av han og løyter at vi er frelst, så er det avløyen. Så vil jeg ikke, så gjør det god til en liknare stendig det. Ja, vi får synge sangen Arvid Endekål, grøttelige vittne, et frelsande år. Til det er røyna mala heter, og at han anfallet hårdt, som det er. Jeg vil alle møvelige forklaringer drivner ut av hos året, som fløtjer alt til for mennesken, så det er videre kvart utedlinn. Men skriftene skal være taket som det stamta. Og det her er en hjelp til det, på en årsdag. Så kan komme vi nå til sovene, til 11. kapitlet av soven om David og Batsebo. Og det er en synderlig sov. David er nå ekvelig vel fire. Han er vunnet av sin fortjentdom, og sikret. Og han er det godt, han er fullkomlig trykker i sånn sæte som konger, og folk ikke heldre av honom. Han er øsnig, vel omhilden av folk. Han er folk på sånne søg. Og så det beste av øtlo, som vi har det sørste kveld, at han for å ta seg vid profeten om at han skulle bygge herren et hus, så sier herren ved David, du skal ikke bygge meg huset. Det skal han annet gjøre, men jeg skal bygge til et hus. Jeg skal bygge til et hus, sier Herren. Og Herren gjør honom så alle disse liftene som er givet David. David er en stor person i søvne og i bibelsøvne. Han er firmynten om Kristus som kong. Han er den store kongen i Israel, og fra honom kommer Kristus. Og det er vi kongadøme. Det kommer fra honom. Han ble født av en ungar jente som var møtt av Davids att. Og papi hans som kom av vera, som ikke var papi hans men som kom av vera i hans fægersted, var også av Davids att. Og hette det som jeg finner, at
God skal en dag grunta så ut evig rujtje, han hever langt gjørsta. Og han gjør det vi Israel og vi David som konge, som er firmynd på det som så endelig blir, at det blir et evig rujtje vi Kristus som konge. Men det stender om Israel at søgna så tøyen at han har adlant en rævlig døm som Israel er ferdig i jøkkenen, og som jødene har livet nå i 2000 år, så skulle det komme etter, og vi sier at det er vi da opplevd det, at det kommer etter landet, og det kommer flere her, og det kommer en mer. Og Romerbrevene sier Paulus til at en dag skal det være så løs at alle Israelsmenn skulle bli frelster. Alle tallgivende Israelsmenn skulle bli frelster. En høyl tjau blir frelst. Og for høyla andan. Og Paulus lærer oss til Romerbrevene at en sann og jøte en som føtter vi trygg. Det den sanne jøten. Og det blir ikke alle for de jøter og ulike utvalgte folk. Hvis det ikke takker mot Kristus som frelsere, så får det fortapt. Men den sanne jøten, sier Paulus i Romerbrevene, det den endurfødt. Men det ikke det som sommer har lært, et som jeg har skilt, og i ferden alton, at god til nå utvalgte seg samkomne okken som av høytner i akt, og videre blir frelst, og tryggvande. Det ikke så løs, at vi nå utvalgt stein 4 i Israel, og Israel i kassera. Og det det ikke. Og Israel var omkant kassera. Herren utvalgt Jakob, han utvalgt Abraham, fra evig tøyen til at det høyakall. Og da man leser profetene, så ser man, det var alle rævlige dømen som kom i der, så alle tøyene lyfter om nøye, og at det skal en tøy renne opp på en glansperiode. Og hun stender fremme for nå. Etter skriften er ikke nå som skal hente noe særlig, utan til at det stender fire, at Kristus skal komme etter. Han kommer etter og tar samkommet søgene opp i luften til søgn. Så kommer han øsne nyre hjørne, han skal standa Israelsfolken og frelse Israels, det jørska folk her nere. Da de alt blivet frelst, og har tidsi med råden og røpte han om hjelp. Da kommer en periode på 1000 år, her alt blir ideelt av hjørne, og synden og satan i bunden. Og så gjerne blev satan løst og stendt i oppenberingen av stått av tøy. Da viser seg som da at menneskene som av hjørne, det andre stadigvæk ved menneskene, de som ikke endefødt. Og de røyser seg mot gode. Men så blir det avslutningen i høyla, og himmel gjør for å genka. Men Guds rujtje var i alle ræver. Davids rujtje, Israel, og vit som var tidlig mot Kristus, vil det være det sanne Israel, det samme omskårene. Fleste personer, ikke for det som vi har gjort, men det god utvalgte åkken nøye Guds til dette. Og til dette kaller han hvert menneske. Jeg kommer til så inn. Nå, men David og Batseba, det var tannsøven nok så vel kjent. Det var så at David nå midt i sned, som vi sier i Johanne, at han kom vel for å heide og ville godt, og Herren givet alt som kunne huksast. Nå slapper han ordentlig av, og det er en lærepenge for oss, at det er farlig å slappe av, særlig gavån tog. Men jeg halde ikke hvis vi ikke kan ringe togjer, fire er vi slår lukkast med halde oss til god. Men vi slår være glad for det gavå togjen her, men lust etter avværing, alt kommer andre på et her, er lusta etter gode, tog som han sier. Det første bøy etter, høyr Israel, Herren er øyn.
Og det så omätligt viktigt att vi lustar ett kos åre, vi lustar vad Herren säger i den skriften här. Och vi må lusta efter honom och ansa oss särskilt väl till det gånger väl och vi har det gott här i hemmen. För då kött av vi fattla om vi inte halda oss nær uppa Kristus. Och det var det som hände David. Han får inte krutch samma vi. Han sände Joab herövligan och hinner hermännen och steg. Och bärgas vi omkring fortsätta att ta. Och tar vi över i barden. Själv han hem i Jerusalem och slappar av. Och så fer han på tätch och pent kväll. Och nu ser han en vackra kvinna. Och han fettler. Han fettler så rävligt. Han lette sig locka av sin argent. Han visste gott att den kona var gift. Han skulle kost alla dessa tänkarna, så lockade han tänkarna bort ur den där. Och steg emot. Jag hade det ständer också mycket med sälar med och heller utfrosting. Ta i livet till det röjna han. Ska han få kron och lussens. Det är så omätligt viktigt att man klarar att stanna emot utfrostingen till att komma. Till att kunna komma. Och det ligger i oss. Det anta. Och det ligger i oss att vi är fattlen. Och att vi kunna göra så ska ju vara görer. Och han lät sig locka av sin egen innergyrd. Så det är ett kone att komma och visa sig. Han får sjönk vid henne och så fer han till hus och så får hon att hus. Och han tar gänga näkter. Det är några veckor. Så sände konan på och säger David ger vi bad. Og hette her kommer ytterligvis av David. Hva kan du gjøre? Uri krutsch, Mauren. Han kommer høymater til en kone som gravid. Det var helt gale. Det hadde David suttja. Og så fer han spekulerer her i uken som gjør. Han finner på en av finna låsen. Han sender på en av på og ber herføreren senda ordet til så inn. Ordet kommer så David pratar vi han, spyr han hvordan gonger bare det han og alt det der her. Ordet sier han hvordan gonger, så sier han færne bare hjem til en kjøls, til kvalt var kom. Men her som er åren, hette jeg være en særlig gauur med år. Han har jo fått en rett til å fære hjem til sina kone, og det han. Det kunde koste David som sendte han oss nu, gjerne ville de ha en affære, og helt ikke god, kunne få møgnen til. Men allikevel ser han det for noe som ikke skjømes. Han sier David, når jeg tar affære i ikke. Alle hinner litt å berge seg for løyven, og jeg sender her ørende for å spille der tøyende. Jeg får ikke høyne til å njøde løyven komme. Det er vi å boja. David han blev pura av ånkorna. Så han röjnar tro han och finner på allt möjligt till att locka han affär höj, men han fär han inte. Så man finner bort han. Han finner så på hesa rävliga som han ger. Han skriver ett brev till Joab och säger, se ett ord i främstan, här som bara är en höjdastor, och spela till och rymmer så från oss så att han fettlar. Han själv hade insikla brev och konglig brev och gör ordet. Det är ordet för snägars mäor. Trofast ur tjänas när mot konjulant och för att stäva i sin äkna deja det om i lomman av vårt tjaut. Det var en så rävlig gör. David gjort. Och där kom så kött på efter ordet i fattlen. Och så får han och teker bara så batse på ta i hova livet några sidor där så var hon till David av era. Och tog en jack och hon fattade battne. Men kapitlen ändar vi att detta som David har gjort det var inte egen herrans. David har helt nu till att allt stod allt till. Han är ganska inte några särskilt pena samviskor, det råknar inte vi, men nu helt han var slått undan det stora kommande och men Herren domte etter ikke.
Herren sendte så Nathan, profet til David. Nathan kjente David, og han får fortelle noen søv. Han sier, David, det var en medvår, 2 menn. Annar var ryker, han var så ryker, han hadde alt som han kunde gjøre og ykse. Fullt av småfæg og kreaturen og tænaren og trælen og han eier alt. Så var det en forfattak med over her i boinnom. Han hadde 8 lamp. Han var så gauer ved et lampe. Jeg har alltid minst, hvis jeg minst rett, så stendte at med over han heier det fengen noen av seg. Det var som et baden inne i husen. Et lamp. Vi vet ikke hvordan gau vi kunne bli av i huset og kreatur. Og altså, jeg er jo en kjettling. Man blir så gauer, vet du. Det blir som en limer i husen. Et lojo kom jeg til et hus. Nå, men hins med han har jo spett i lampen, men nå sier Nathan David, så kommer en fremmede med over av Vitsjen, Ruggamannen. Han tomt ikke få ta neka fra seg selv. Han vil ikke drepa neka med 8 sjølver. Han får bare et lampen og få ta mannen tog til sin Nathan. Og David, han ble så spinnende gittler. Innan henne mannas, som er bor så gjort det. Han var deia dømt hos i David. Ja, så sier Nathan, «Tu er med over.» Jeg minns vi tatt noen mynter, da jeg var baden, 4 mynter, bibelske mynter, der hinker stående i okken, innan meg her. Og jeg var av Abraham, Svar og Hagar, da Hagar måtte rymma, eller Abraham nåttere reka Hagar av sted. Så det tver minst ordentlig, men så er den ned av Nathan David. David sitter i sin sæte her, så fyner. Og Nathan profeter, han stender fram av firjan og pojkar. Det var som han, det var enskåret. 2 er med over. Ja. Hva hent nå? Jeg har gått med ut å si at det var kongen. Og i her som la, det var deg døm med over. Et møvslev, og det var dripen. Du kan ikke flytte til en gris der, helt det er ikke så fratt. Det var ångan chans. Og David, han bodde seg. Jeg vil lese disse versene i 12. kapitlet. Jeg vil lese for kjent av verset. Men Nathan sier ved David, 2 er med over. Så sier Herren God Israels, jeg salvet det til konger i Israel, og jeg bjerget her av håndens haus. Jeg gav der hus herretens, og leie koner herretens og faunten. Jeg gav der hus Israels og hus Jota, og jeg hette og løytes og skulle giv der møyre trett. Bei åkt og anna. Hvor hevd du ta vannvers år herren, så gjørst det som antir i egen hans herre. Ordet er ditt hevd du dripe, vi svøre, kone hans herre hevd du tids deg sjolven til kone, og han hevd du dripe, vi svøre av monitta. Tog skalen svøre aldri vujja fra hustøynen, og at det 4 at du hevd vannvers med, og tids kone ordet er ditt til kone tøyna. Så sier herren, jeg lærte vannlokk å komme til ur tøynen egne huset, for i egen tøynen skal jeg takke koner tøyner, og gjøre øre mannet her, og han skal lytte til koner tøynen mitt av jeg som deg. Tøy du gjør det etter land, men jeg skal gjøre dette for i egen alls Israels, og mitt av jeg som deg. Ta seg David vid Nathan, jeg har sint dem med de herre. Nathan sier ved David, så har herren tidsi sintuna bostur, du skal ikke dodja. Men at det 4 at vi har bedt det så er at vi gjørst av fortjenter herrens få at spotta, så skal soneren og tære føtter visselig at dodja. Dette her, som stender her, det er David gjort av sina sint. Dette her, jeg har ikke år 4, altså. Hvordan jeg meter det største dette her. Underfullt. Vi er stadigvæk under lovene. Og loven sier til at han har en chans. Han skal drepas. Allikevel sier Nathan, vi år i herrens til han, du skal ikke dodja. Hetta kunde god gjøre, hva som er sett lovene opp, og loven hun er omgående brått. Hun er fullkommen og gau, og hun er rødt. Det er ingen annan chanser utan av dripen tar man nu gjørst og slukka sint.
Men god hei langt bestemma samma vi Kristus som son at han skulle løse alle mennesker ut ur sina synd. Og tar seg fram imot tog at Kristus for å gjøre det her. Tog kunne mennesker langt under lovene få nøye. Og da vi fikk nøye enda deg. Bare vi å si at det lover er umetelig lagt. Og da sier det som imot frelsebådskapen og Kristus og nøyene, da sier at det er en bøylig nøye de kunne gjøre. Men det er ikke med øyne en bøylig nøye. Nøye, og ikke vi penger og vi betaler og gjøre. Da man får nøye, så får man det overskilt. Det er ikke bøylig høyde å gjøre. Og dette lover øyne bøylig. Jeg har syndet mot Herren. Og en setning. Ikke mer til. Det er en gjørd av hjertet. Det glemestes, han er ikke som Saul, som gikk undan hånd. Vi minnes da han forberedte seg. Det var alltid et menn. Jeg har syndet, men det var folk ikke gjort det, og han er så. Men det var ikke David. David, det stender om han var med over et Guds hjerte. Jeg var sett det rævlige, nylige han løy her. Så var han med over et Guds hjerte. Og Herren er utvalgt han, sammen med ødelen som han er utvalgt, for at de har med grunn av til å være søgne. Og tog kunne han i jøkken til som Kristus er gjørst. Akkurat det samme som vi hørte søvn om med Fibuset. I jøkken til som Kristus er gjørst. Kunne han være rettviser og gjøre David rettviser. Så ständigt i Romara Brown. Paulus sier at det er Romara Brown. Grunnen for at Gud kan brøta lovene, om man så må sige, men det gjør han ikke. Gud bryter ikke lovene. Men han kan gjøre at han rettviser som er godligere, og selv være rettviser. Tog at Jesus dør. Hatt er evangeliet. Så er evangeliet. Vi så ikke hatt der i evangelien som forteller oss om da Jesus hekka krossen. Da Jesus hekka krossen, ta hekka han her for mine og for tøyna synd. Og han hekka her for alle hømsens synd. Vi så det av dem hekka en ransmaur. Og han var dømt til deg. Men tortela sammen og ransmauren blir nøye, og Jesus lover honom av et liv. Og han sier om nekra timer, så vil vi bare i paradis. Men vi er ransmauren henger her i sånne søste minutter og strøyest vid deian, men er glæver innan og prysa godt. Ja, nu er han bjergaver for tøyre og alle ræver, og kjøtt så er alt på inn i stegen, og jeg har med det godt. Ta for Jesus nye er misktål. Så nu vender god seg borster fra Jesus. Nu er det kommet til at han skal ordentlig smakka korlen for syndene som han er tidlig på oss. Okkara synd, Davids synd, alle hans synd. Alle det rævlige gjerer som gjør der i heimen. Jesus tidja seg, jeg må inn og tøyna øysene. Det var det som han nå måtte svoja for. God måtte vende seg fra ham. Og Jesus følte seg fortapt han og en stått tøy. Og han røpte, God moin, hvor er stofæren fra meg. Hadde her grunnen for at Jesus måtte så lagt nyer for okra skild. Men da stendte han var omøvelig at han kunne være helt inn av det. Så han var ikke skildtyr. Han er tidlig okra skild av seg. Så i vannene av det han røys opp og lever. Hette er den båtskapen som Bibelen ber oss. Det røyner gjør etter at lunches. Vi opprøys. Som og gjør seg klok på tilværende. Men det er visselig så løs. At han store god som vi har skapt oss, han er øyne mentere, røys oss opp.
Og han hever oss dere alt opp, og dere sint ved Kristus, og han skal øyne det om vi dødja, røys dere øyne opp at du målten. Og sammen ved Kristus og røveren av krossen, og alle som trykker, skulle vi være hjemme til Herren. Da vi nå suttet hese avmetade stør nøy. Vi tar se han her i kveld av noen mann som vi gjør snakker helt rævlig, og han får nøy i bæra tog han sier, jeg har sinta. Og Johannes har brevene senter, Jotta av sintrokkere en trofast og rettviser, som fyrirgjør av sintene, og rønser dere fra leglemestes atler i euratvis. Det ikke den euratvis til. Hoksa bare om det ringkast for bryterne, som kan komme tenkende råd der. Øysen tar om ondrett her, så han rønser dere fra atler i euratvis, han som venter seg til Jesus. Hvordan kunne de som slipper undan, som ikke skøyter om hese store frelse, sier Hebreerbrev. Det omøvelig. Han som gjør alt dette lign, og ikke vil trykke ved hese om, på grunn av at han elsker sine synd, og vil leve henne. Hvordan kan han ha vantet seg å slippe undan? Det omøvelig. Det er hårdt helvete å være for utan Kristus. Det bare tvær veier, sannlagans vever i Kristus er nøyen i honom, alt det gode som Gud innskjer at gjøre mennesken. Og at han som ikke vil til her bare en annen vever. Det bare tvær veier, det ingen mittelen vever. Herre, vi takker deg for hese lussale år, Herre. Vi atskilti og under døme, og det er ikke godt av antallen. Det må vi da sanna. Hvis vi er ærlige vi ikke selv, men tog og tid alt borster, blå og tøyen, prøysa der fire, takka der fire. Det er ångkans lust der, har ventet seg borster fra Jesus. Det er ingen annen frelse, det er ingen annen kjelta til løyve. Det er en hvor man takker med utret som en trygg. Det er så einfalt å løyde fire. Da har vi sier bare, jeg har synta. Herre, vi ber deg om å signe over til konanstakken og som er her og alt som har lortet. Jesus er dyrer bra navnet. Amen. Så for at jeg synes jeg nummer 204 fors. Det er grødelig av vittna i et frelsende år, grått, bjøa, salen og inntil på spår. Pøyka av Jesus og hans av versk, og grått leta bjøa hos naibos ersk. Det er dette som vi må røyne at vi kunngjør evangeliet, det er at vi pøyka av Kristus av versk, for menneskene er hitja, og versk Kristus er, og opptidsen er at vi høyre om hva han har gjort for oss. Takk for i kveld.